Bakke Gabrielsens venner på Kongsvinger, vi har gleden av å invitere til verdenskongress her i festningsbyen i juni 2014. Det er andre gangen vi har gleden av å ønske velkommen til passionerte elskere av den edle drikk som forlenger liv og gleden. Forrige gangen mange av dere var her, så feiret vi Kongsvingers 150-årsjubileum, men denne gangen er det mye større. Vi feirer 200-årsjubileum for demokrati i Norge, og skal også løfte vårt glass til kongens skål på ærverdige Kongsvinger festning flere dager til ende. Fredag den 13. juni braker det løs med velkomst og presidentskapsmøte og utallige forfriskninger. Vi skal også overvære byens festningsspill som arrangeres i våre indre gemakker på festningsvollen. 1814 så det holder. Så vil vi, under høye følelsesutbrudd, bevege oss ned til sentrum av byen for en uformell middag, før vi virkelig kan nyte våre felles interesser og pleie vennskap med varme venner fra hele verden. Så kommer den store dagen. Vi samles alle tidlig på formiddagen for å lære om hverandre. Verdenskongressen settes og forfriskninger serveres. Nyheter skal presenteres fra alle verdens hjørner, aktiviteter skal samordnes og livet og gleden står i høysetet. Så, tid for utflukt. I vår grenseløse verden beveger vi oss til det norske glassriket og lar kunstnere vise oss sine ferdigheter på Magnor glassverk. Og da vi kommer tilbake til festningsbyen, gjør vi oss klare til aftenens festmiddag, hvor vi selv står for den beste underholdningen, men vi får også litt hjelp utenfra. Og så en liten beskjed til dere som kommer utenfra, og av erfaring vi vet er litt tidlig ute. Også torsdag, altså kvelden før fredagen, som tidligere, skal det bli mulighet for en liten samling for de som vi vet er på plass. Så gjenstår det bare å ønske velkommen enda en gang. Alle våre medlemmer på Kongsvinger ser med fryd og fløyd fram til verdenskongressen i juni neste år under vårt løfterike motto «Bakke Gabrielsen forlenger livet og gleden». Bakke Gabrielsen forlenger